I tillegg til det vanlige utstyret må du ha en god lyskilde. For å kunne lese instrumentene enkelt, bør de være selvlysende, eller enda bedre, ha baklys. Denne typen utstyr vil også være enklere å finne under dykket. Lys som identifiserer individuelle dykkere eller buddypar brukes også under nattdykk. Enkelte steder er disse til og med påkrevd av lokale regler. Den vanligste typen er kjemiske lys. Dette er små plastrør som inneholder to adskilte kjemiske komponenter. Via en kjemisk reaksjon produserer de lys når de kommer i kontakt med hverandre. De kjemiske lysene festes til utstyret slik at det er synlig under dykket. De finnes også i forskjellige farger, som gjør det mulig å identifisere en dykker eller buddypar selv på avstand. Sett deg inn i lokale regler om bruken av denne type lys. Enkelte steder er de forbudt, siden de kjemiske stoffene kan skade miljøet. Av denne grunn finnes det små lys i samme størrelse på markedet som går på batterier. Et nyttig sikkerhetstips er å bruke refleksstriper eller merker på vesten, slik at du enkelt kan ses under vann eller i overflaten. Du bør alltid ha med deg en type lydsignal til bruk i overflaten, som for eksempel en fløyte.